Her. Her? Ja, jeg tror det. Gjør ikke du? Det er ikke jeg som... Jeg vet ikke. Jo, jeg tror dette kan bli bra. Det er den roligste delen, og det er under et tre. Ja, jeg liker det. Skygge og sånn. Greit. Ja? Greit. Kan jeg få vesko? Du vil spise her? Ja. Du vil spise her? Ja, jeg vil at vi skal ete her. Du kommer til å ete masse, og det er ikke solo, og det er... Morbid. Det kommer til å skje, Jenny. Vet du hva jeg hater med baguetta? Nei. Når folk uttaler U-en. Baguette. Baguette. Ikke sant? Det er det jeg mener. Jeg vil ikke at noen skal se da i mine stunder. Så jeg tror det er best med rundstykket. Arte. Synes du at vi skal begrave meg her? Jeg vil ikke begrave noen steder. Takk. Det var egentlig ganske fint sagt. Jeg liker ikke. Det var at man har ikke så god tid igjen. Hvor lenge? 6 måneder. Eller kanskje 9. Gjør det vondt? Ja. Men... Det hjelper litt med smertestillende. Så... Er du happy her? Ja. Eller... Det er litt... Ja. Jeg tror vi kan finne et annet sted. Et bedre et.